stadig flere kjøpe briller hos extraoptical.no. Enkelt og billig. Men du skulle gjerne prøvd dem først, sier du? Selvfølgelig. Det er det vi har digitalt prøverom for. Frem med selfiesmilet i vår livevisning. Her kan du se deg selv med brillene på. Sveip mellom brillene du vil prøve. Se her, ja. Den kledde du. Er du fortsatt litt usikker? Det fikser vi med gratis hjemlån. Så nå er det vel din tur? extraoptical.no. Prøv, så får du se.